Er det sånn her du mener? Herregud. Ja, men Amalie... Jeg vil gjerne utføre deg på butterfly. Kan du det? Ja, er det den som du tar? Ja. Er det her? Ja, jeg vet ikke. Det er sinnssykt heldig som har det her. Smud, ass. Ja, nye penger kan være ganske bra det også. Ja, men hvis ikke hun hadde hatt polen, så hadde jo ikke vi hatt de råeste festene heller, da. Sånn. Men, hallo, festen, vi må begynne å planlegge snart. Ja, det er sånn. Det var etter i fjor. Kan vi begynne med å få seg allerede i dag? Ja, det er så det her. Nei, takk. Ikke når jeg trener. Ikke jeg heller. Å, herregud. Jeg kan ta hele flasken, ja. Vær så snill. Ja, ja, det har vært veldig hyggelig. Hei. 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 Jeg er nesten nødt til å be dere om å gå. Jeg beklager. Hæ?